Nils har det. Nils har det. Deir har det. Iftahar har det. Altså, ja, det flere ute i Åsane som har det. Erik Grøv har det. Nei, så peiling. Petter har det. Kenneth har det. Knut helt sikkert. Terje. Geir Arne. Vibeke og Stein har det. Mahmoud og Said, de er brødre. Ja, men så ikke har det. Det sprer seg. Vil du også ha billig strøm? Send strøm til 1908 og få et tilbud fra Norges Energi.